Ja, du skjønner, jeg var jo på det julebordet i går. Men så glemte jeg å barbere meg før jeg kom på scenen her. Ja, nå er vi vist på luften da. Ja. Ja, vi vil ønske velkommen til denne første sendingen av God morgen, Flore. Ja. Og jeg er da Terje Sommerfelt, og sitter her med Anja... Doggerfelt. Doggerfelt, ja. Og vi skal jo ha mange forskjellige innslag i dette programmet. Ja, det skal vi. Og vi skal blant annet få besøk av en politimann da, senere i sendingen. Ja. Og det er politikonstabel Reidar Botvik fra Fjordane politikammer. Ja, Reidar Botvik, og har en liten overraskelse også på lurt av han. Ja, det tror jeg blir veldig spennende. Mm-hmm. Og så blir det da litt sang og musikk utover morgenen her i dag. Altså i dag mener jeg, i morgen, ja. Nå i løpet av disse her morgentimene her, i dag. Ja. Ja, det gjør vi også. Men nå, først, skal vi se en som har funnet en spesiell måte å spare. Du vet, i jul så har vi brukt, de fleste av oss har brukt veldig mye penger. Ja. Og vi skal se en som har funnet en spesiell måte å spare litt på. Ja. Ja, vi snakker her med Walter Strømmen. Og du har jo da funnet en ganske original måte å spare penger på. Spare strømregning på, må vi si. Ja, det var ikke noe til det da. Nå, rett før jul, så fikk jeg noe strømregning på 3.500. Og såpass? Ja, som skulle betales nå i januar. Ja, det var jo kaldt før jul. Ja, og... Jeg tenkte, hva i svarten skal jeg gjøre nå? Når jeg får sånn strømregning, hva skulle jeg gjøre? Så tenkte jeg, ja, her må den være kreativ, og så tenkte jeg, nå skal jeg slå to mygger i ei vending, som man sier her i Kristiansund. Da tok jeg to mygger i ei smekk, altså. Da tenkte jeg, nå skal jeg trimme vekk julefettet, og samtidig spare strøm. Da får man liksom skikkelig valuta. Så da tenkte jeg, da rigget jeg opp den gamle sykkelen som har stått bort i V-skjulet da, bort på låven. Tenkte jeg kan bruke den, og kom den til nytte. Gode gamle DBS-en. Og så en gammel sånn aggregat som jeg kunne da bruke på sånn drivreim da, før tidligere da, for å produsere strøm på hytta. Og tenkte jeg, den kan jeg bruke med dynamo inni og greia. Og da fikk jeg da strøm til lampe og... Men du ser, det er litt kaldt i huset da. Og da fikk jeg litt sånn blinking, men det bryr jeg meg ikke om. Tenk på hvor mye sparer, mye penger, se. Jeg har brukt mye penger på julegave og sånn, og da var jo før jeg fikk den regningen, vet du. Jeg tenkte at, ja, nå har jeg brukt opp masse penger, hadde litt penger til strømregninger, så ringte jeg til kraftverket da, og sa, ja, du skal stenge av strømmen, så får jeg klare meg uten strøm en periode. For jeg skal trimme vekk julefett og annet fett, og fleskefett og ribbefett. Mm. Så nå tror jeg at sommeren skal være i fysisk god form, ikke? Mm. Nå, og samtidig blir rik, sånn, så sparer masse strøm, ikke sant? Mm. Ja, jeg blir jo litt sliten da, men hva gjør man litt for å gå ned i vekt og spare strøm? Ja. Det vil anbefale mange andre rundt omkring i landet til å gjøre det samme. Ja.
Ja, for det er jo en flott ting. Det er jo flere fordeler. Ja, mange fordeler. Du blir bare form. God, ja. Sparer strøm. Ja. Sparer miljøet. Ja. Og... Ja, miljø er viktig. Ja, miljø er viktig, ja. Det, godt det er det. Miljø, både ja. Arbeidsmiljø og annet miljø. Ja, ja det er ja. Det da. Godt ja. Miljø, uansett hvor man er, om det er på arbeid eller hjemme i husene, ja. Så er det viktig det er det, absolutt. Med godt miljø. Ja. Mm. Godt inneklima. Ja, det er det. Selv om man setter opp plump, så er det viktig å ha godt ja. Inneklima og godt ja, miljø. Ja. Ja. Mm. Er det tungt å sykle? Ja, tungt, ja, men det skal være litt tungt, ja. Så får man bedre kondis. Mm. Bra for hjerte og lunger. Ja. Men det som er viktig er at man tar pauser og ikke sliter seg ut. Ja, men når du da tar en pause, så vil TV-en stoppe. Ja, det er det som er minus. Ja. Mm. Men da er det bare å henge seg på igjen og begynne å sykle og, ja. Og virkelig... Man skal ikke overanstrenge kroppen, men ta korte pustepauser. Ja. For eksempel reklamepausene er veldig fine der altså. Ja, det er. Derfor så ser ja. Jeg mest på TV 2. Ja. Så kan jeg bruke reklamepausen ja. Til å slappe ja. Av. Og jeg vet at det er sånn cirka 5-10 minutter pause akkurat under reklamesending. Og med en gang Hotel Cæsar begynner, da begynner jeg å sykle. Ja. Ja. Så kan jeg se hvordan det går med dem på Hotel Cæsar. Ja. Nå er det ekstra spennende. Her er jo noe å lyse her, altså. Ja. Det er best vi ikke setter el på... Ja, det er minus med stearinlys. Ja, ja. Ja. Får du nok strøm når du sykler til å kunne drive en komfyr, for eksempel? Nei, da bruker jeg primus. Ja. Eller så bruker jeg gjerne bare pølser inn i lyset. Ja. Og du griller på lyset? Ja, hvis det er dårlig tid sånn, til frokost og sånn, da griller jeg inn i lyset. Karbonade og pølser og sånne ting. Oh, ja. Gjerne disse små kjøttbollene er veldig fin. Svenske ja. Kjøttboller er veldig fin oppe i stedet i lys. Og det er varmt. Da blir det grillet med en gang. Oi. Det har jeg ikke sett før. Ja. For eksempel, har du varmt vann her? Er det sånn at... Blir det varmt opp av strømmen, eller er det... Jeg har jo ikke noe strøm. Jeg bruker dynamo, men det er mest lysene og TV-en. Ja, ja, så den går ikke på varmforsmarkedet? Nei, da bruker jeg primus og koker oppi på gassapparater, da, sånn gryte. Ja, er det ikke tomme? Jo, må jo ha gass da, men den har jeg jo. Ja, ja. Det er jo en flott idé det her. Ja. Og vi håper det at andre også kan få... Kan du ta lærdom og stikke i det her? Ja. Og bruke det videre til miljøvennlige og helsefremmende tiltak som det her er. Ja. Og da vil vi rette en stor takk til deg, Folton Strømmen. Vær så god. Ja, det var et koselig innslag. Og nå skal vi ut på gaden og spørre folk om de har hatt det koselige julen. Halløysen, Anja. Hallo. Hei, Kosius. Hvordan går det med deg? Det går bra med meg. Du, har du hatt det koselige jula? Ja, jeg har hatt en kjempekoselig jul. Jeg har hatt en veldig flott... Ja, det vil si, i bunn og grunn så har jeg hatt ganske fin jul. I bunn og grunn? Var det noe som ikke var bra? Ja, du vet, det kom jo ikke snø. Jeg var jo hjemme i jul. Ja. Men jeg hadde jo... Nei, det var det at... Nei, det kom ikke snø. Det var ikke nok snø i Kristiansand heller. Det var ikke det? Nei. Men så var det at jeg fikk ikke det jeg ønsket meg etter jul. Åh? Nei. Hva du ønsket deg etter jul da? Jeg ønsket meg ski. Ja, det fikk du ikke. Nei. Men vet du hva jeg fikk? Nei. En krukke med honning! Ja, var ikke det bra da? Jo, i bunn og grunn, men... Ja? Der spiste jeg opp første dagen. Uff da. Fikk du vondt i magen da? Ja. Ja. Jeg spiste den opp første dagen, så får du vondt i magen. Ja, og det gjorde jeg. Ja. Og du fikk ikke ski. Nei. Men så kom du ikke snø heller. Nei, det gjorde jeg heller ikke. Nei. Du hadde vel kanskje ønsket deg snø også til jul? Ja. Mhm. Men selvfølgelig... Nei, jeg skal vel egentlig ikke klage. Det var jo... Hadde du jo fint. Ja, det er mange som ikke får noen ting til jul. Ja. Ja, det er sant det. Det er mange som ikke får julepresanger til jul. Går man på lumpen? Ja, sant. Tenk alle de som ikke får julepresanger. Ja. Men du fikk i alle fall en krukke med honning. Ja. Fikk du noe annet fint til jul? Ja, og så fikk jeg en ny genser. Fikk du en ny genser? Mhm. Var det fin? Og så hoppesko. Oi.
Og ja, men da fikk du jo mye fint til jul da. Ja, jeg fikk mye annet fint. Men nå er du lei deg for du ikke fikk ski til jul. Og for at det ikke kom snø. Ja, ja. Du vet... Har kanskje ikke det som henger meg opp i de tingene da? Neida, det er jo mye annet fint du fikk. Ja, det er sant, ja. Ja. Men du Anja? Ja? Hvilken brus du har i... Er det noen ny farge på julebrusen er blitt grønn? Om julebrusen er blitt grønn? Nei, dette her er pærebrus. Hva for noe pærebrus? Mhm. Sånn som du lager med lyspære, lager du noen lyspære? Ikke lyspære, sånn pære som vokser på trærne. Vokser det lyspære på trærne? Nei, sånn frukt. Det er sånn frukt, sånn pæreformet frukt. Og det kan de lage brus av og saft av og... Det er forskjellige ting da. Har du smakt på maken? Ja. Sånn har jeg ikke smakt. Det er veldig godt. Kan jeg smake en liten slurk, tror du? Ja. Oh, den var god. Den var veldig god. Mhm, veldig god brus. Men du vet, brus er vel egentlig helst bare sånn til fest og sånn. Ja. Mm. Ja. Man skal ikke drikke brus hver dag, for det er ikke så bra for tennene. Nei, det er sant. Mm. Men sånn en gang iblant, så kan man drikke. Ja. Sånn så, det er fest og hygge, sånn. Ja. Ja. Når man har selskap, og jubursdagsselskap, eller juleselskap, og så skal man drikke litt brus. Mm. Kose seg. Mm. Og fest da. Ja. Mm. Men du? Ja? Skulle du sende ny innslag nå? Hva for noe? Skulle du sende et nytt innslag nå? Ja! Nå skal vi ut på gaden, og snakke med folk, og spørre om de har hatt det fint i jula. Ja! Ja! Ja, da står vi her med Konrad Revholt. Ja. Og det er du er du som står for pløying her i jorda. Ja, du ser. Det er jo ikke snø i hele tiden. Ikke noe ting. Det regner hele vinteren. Fordi at jeg er kommunalt ansatt, så må jeg likevel stille opp. Men hva skal jeg gjøre? Ingenting. Bare kjøre rundt med traktoren og bruke bensin. Ja. Så det har vært veldig lite å gjøre i året og lite snø? Alt for lite å gjøre. Jeg kunne suttet hjemme og sitte på fjernsyn. Og gjort sluppet og, vært, ja. Mm. Men så er det rar at det, fordi at det er kommunalt lønning, ja, så må jeg stille opp allikevel. Men så er det ingen ringer, ingen som sier at de skal pløye eller grave noe stanje. Så hva skal jeg gjøre? Ingenting. Ingenting, ingen verdens ting, altså. Men altså, de kreste som man kan ta og slappe to og være, altså, det er kreste, altså. Men at det skal være nødt å kjøre rundt, altså. På alle stanger med traktoren min og sånn, det er helt unødvendigt. Ja, jeg kunne suttet hjemme og tatt en kopp kaffekopp og slappet å sitte på frokost-tv og god morgen flore på nær-tv-en og slappet helt av og jeg begynner å være gammel, vet du, og jeg vil ikke stresse og kave. Vi snakket jo med deg for cirka 10 år siden. Ja, det sier jeg jo. Og da var det jo mye snø den gangen. Ja, da var det jo så mye jeg måtte jo opp både 4 og 5 om morgenen, pløye rundt omkring, og da ringde jo på mobilen min, nå har jeg ikke han mer for det. Hva skal jeg med mobiltelefonen, ingen ringer? Ja. Nei, det er jo sant. Ja, spare penger der. Ja, veldig kjekt altså, veldig greit. Nå skal vi se litt tilbake på det klippet som vi tok for 10 år siden. Ja, det har vært kjekt å se. For da var det litt med ganske mye å gjøre, eh? Ja, mye å gjøre, altså. Jeg var helt sliten, så usikker. Ja. Det var jo kjent å se at det. Så da tar vi et tilbakeblikk på det nå. Det skal vi gjøre. Ja, se hvor fint det er å pløye her, du. Nesten ikke snø igjen på bakken. Ja. Og det driver fælt og folk... Ja, hallo, ja. Ja. Det var flere ting jeg opptekken. Ja. Ja. Ringer det mange telefoner? Mange. Ja, de tror nå det at jeg kan være på alle stanger. På en gang. Jeg må være en stad. Omgången och plöja skicklig för att jag kan gå på en annan, köra på en annan plats och plöja där. Jag kan inte bara öva hela bygden på en gång. Hela byn. Tror det att jag alene med traktorn min kan köra över hela byn på 10 sekunder. Tror du? Och då ringer det. Ja, hallå du. Du, jag är upptäckning. Får ge dig 10. Ja. Jag håller på att plöja en annan stad. Ja. Får ge dig 10. Ja. Du, får inte fram bilen, nej. Nei, det er ikke mitt problem. Jeg skal bare fly i veien. Ja, jeg er opptaken. Ha det. Hvordan er det å stå opp så tidlig da?
Ja, det er jo det, en gang jeg har vært lagt meg, så skal jeg opp igjen, så ringer klokka, vet du, det er vekkerklokka, vekker meg opp, vet du. Klokka fem, fire om morgenen, jeg må opp frokost. Klokka fem setter jeg meg inn i traktoren og fløye. Og med en gang jeg er ferdig å komme hjem etter middag, så trodde du at det blir snø igjen, så ringer det til meg, vet du. Om morgenen, så trodde du at det ringer til meg. Ja, hallo, ja, jeg er opptesten. Ja, så ringer jeg da, vet du. Ja. Men jeg må pleie videre for å bli nedringt av folk, altså. Du får ha det bra, jeg må sette på satt. Ja, da har vi nettopp sett tilbake på klippene fra 2002 eller 2003, tror du det var? Ja, det var nok sant. Ja, ja, da var det mye å gjøre. Ja. Nå er det stilt, altså. Nå er det veldig stilt. Alfred! Abraham! Alfred! Ja, altså, jeg har hunden da. Han er veldig sånn, han liker ikke å være alene inne. Så da, ja, men altså, han fler! Abraham! Ja, du ser, han er så avhengig av meg, altså. Altså, han kan ikke være alene noen sted, altså. Ja, det høres greit ut. Ja. Men da sier vi takk til deg, Konrad Revolt. Ja, vær så god. Må hilse hjem til familien. Må hilse. Ja, det skal jeg gjøre. Ja, må hilse alle sammen. Ja. God jul, det er jo alt det greiene, da. Ja, da står vi her med Ravi Kumarajahan. Og, ja, har du hatt en fin jul? Ja, jeg har veldig fine jul. Ja. Men du skulle ikke heller ønske at det var en hvit jul, da? Nei, det er svarte jul. Svarte jul, men svart... Ja, det er svarte jul. Svarte jul er jo litt... Nei, det er svarte jul. Det er jo litt finere med hvit jul. Nei, det er svarte jul. Hvite jul blir veldig fort skitten. Skitten? Ja. Og du tenker på at snøen blir skitten? Nei, jul på bil blir skitten. Det er derfor vi har svarte hjul. Åja, på bil? Ja, på bil. Ja, da snakker vi om to forskjellige. Ja, vi har skiftet alle fire hjul på bil. Ja, ja vel. Ja, eller da... Så det er svarte hjul. Var det en liten misforståelse? Ja, det var svarte hjul. Ikke hvite hjul, men svarte hjul. Men har du feiret jul, julhøytiden? Vi feirer at vi har skiftet hjul. Da er alle, hele familien veldig glad vi har fått råd til å skifte hjul på hele bilen. Ja vel, ja, men det var jo det var bra. Veldig bra. Men det var ikke ferdig jul? Vi har sveiset på bak. Tilhenger festet på bil bak. Ja vel. Så vi kan, ja. vi kan ta bort det, ja. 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 Det er så at du spiller på fløyte her, har vi sagt. Jeg spiller på fløyte. Fløyte? Fløyte. Ja. Jeg er slangetemmer. Slangetemmer, er du det? For temme støvsugerslange, sykkelslange, vannslange, hageslange, all slags slange. Giftig grønn mambaslange og kvelerslange. I India vi temte kvelerslange. Det hørtes spennende ut. Ja. Kunne vi fått en liten demonstrasjon? Det kan vi gjøre der borte i hagen, for der slange liker veldig godt å være. Ja, men da gjør vi det. Da går, ja, går vi borte der. Ja, da har vi fått Ravi Kumarajahan til å spille en melodi for oss, og du skal da spille hvilken melodi? Jeg kan spille Ho Helga Dat. Nei, Ho Helga Natt. Ho Helga Natt. Ho Helga Natt. Vi prøver, ja. Ho Helga Natt. Da skal vi forsøke. Du kan synge Ho Helga Natt. Jeg kan forsøke. Vi prøver å synge her. Dette er tonen her. Ja. O helga natt, o helga natt for verden, då gudan mannskan til jorden steg ned. Det var en natt, då alle så... Nei, du skal ikke ha teksten. Ja, vi har nå vært så heldige å få i studio en politimann, Reidar Botvik. Ja, som skal, det har vært veldig heldig. Ja, det har vi absolutt. Ja. Og du skal jo da fortelle oss litt om bruk av fyrverkeri. Ja, da. Når dere er så heldige å få meg her i studio, så må jeg fortelle at det er ikke alltid så morsomt med fyrverkeri. Vi har opplevd at mindreårige, alt for mindreårige, har fått tak i fyrverkeri. Og de har sviddet seg både ører og neser og det som verre er. Ja.
Ja, her ser vi da et bilde av vanlig fyrverkeri, slik vi kjenner det. Og det er jo da snakk om nye lover som vil forby fyrverkeri. Ja, vi håper jo på at det skal bli totalt forbud. Det er så farlig. Jeg opplever at folk har fått svidd av seg både nese og ører og det som er her. Ja, ja, det... Vi hadde blant annet en episode i fjor, det var en som fikk en rakett rett opp i rumpa og for opp på åsen, og vi måtte opp med ambulansebil og hente han ned igjen, og han måtte sy 11 eller var det 12 sting. Meget alvorlig. Det hørtes ikke bra. Nei, det ikke bra. Nei. Er det flere sånne episoder som... Ja, det mye stygge episoder. For å si det rett ut, det egentlig bare stygge episoder med fyrverkeri. Ja, det ikke noe hyggelig. Nei. Det skulle vært totalt forbudt for lenge siden. Ja. Vi har sett så mye stygt. Ja. Her kommer Anja med en liten overraskelse til deg. Hva er dette? Det er bind! Bruke fyrverkeri inn i hus! Du kan jo sprenge hele greiene her i lufta! Det jo litt farlig! Nå smeller det! Nå smeller det! Det skulle vært strengt forbudt! Den er gallen her i studio! Det skulle vært arrestert hele gjengen! Du tenkte fyrverkeri! Nå går hele greiene i taket her! Og sprenger hele studio i luften! Men det her er jo bare snakk om... Ja, hva er dette for noe? Hva er det for noe? Hva er det for noe? Hva er det for noe? Se på den der! Ja, det er det! Hva er det for noe? Ja, det skulle vært forbudt! Ja! Nå må du ordne ned, Botik. Det er jo bare snakk om en isfontena. Det er blindgjenger! Nå er det like før det smeller, jeg vet det, fra sånne tidligere raketter som sløkkene rundt av folk og bort, og så sprenger hele greien i lufta, og så får de hele greien. Det er farlig! Nei, det her går bra, Botik. Ja, jeg håper du har rett i det. Jeg vil ikke ha pudding utover hele meg og deg og alle de andre her, veggen og taket og... Jeg tror vi går over til neste innslag, så kommer vi tilbake til studioet senere. Ja, da har vi Pastor Tretteberg med oss her i dag, og har du hatt en fin jul? Jeg har hatt en veldig velsignet flott jul. Vi har vært sammen, hele familien, lest juleevangeliet og hatt det veldig artig og kjekt, altså. Det vil jeg si. Det har vært en gild høytid. Ja. Men det er så bra. Og det ser ut som mange andre også har hatt en veldig flott jul. Og har det skjedd noe spesielt i jul som du gjerne vil trekke frem? Ja. Det er det som skjer hver eneste jul, at vi minnes at vår Herre steg ned og ble født i en stall for alle mennesker på hele verden. Og nå har vi jo da, bak meg her, har vi da fått dette her rullende campingkapellet. Her kan vi ha speiderne inne i sakristiet, og vi kan servere pepperkake og svele og kaffe til alle som kommer inn og får seg en hyrdestund i dette her campingkapellet vi har vært så heldige og fått råd til å kjøpe nå, takk å være innsamlingsaksjon ifra systrene i menigheten. Ja. Oi, det var et spennende nytt prosjekt eller tiltak. Ja. Nå skal det være da, ute våren, sommeren, påske kanskje, speiderturer. Ja. Ja. Så da har vi da dette rullende kapellet som vi da har laget til bak i bilen her, som de kan sitte og kose seg og sammen ha en stund for alle som er med på turen. Og da får flere lettere tilgang til kapellet, og det, når det kan komme til de. Det som er viktig nå, det er å få kjørt evangeliet ut til folk, ut i verden, og ut på alle steder, gater og steder, midt i byen, der folk kanskje er møtefremmende for kyrkja, kanskje ikke går i kyrkja, da har vi kanskje et lite rullende kapell, så vi kan kjøre rundt til folk på gaten og streder, slik som det står, vi skal ut på gater og streder, og så har vi da denne som vi kjører rundt med og til folk som er ute på gata og streder. Ja, det høres veldig bra ut, og da ønsker jeg deg en videre riktig god jul og godt nyttår. Tusen hjertelig takk for det, og jeg vil gjerne ønske alle dere sjårene en riktig god velsignet høytid videre frem mot arbeidsdagen, der også arbeidet kan være til velsignelse. Takk. Tusen takk, Pastor Tretteberg. Og nå, alle barn, nå får vi eventyrstund med Terje Sommerfelt. Eventyrstund? Ja.
Er det med en bjørn der også? Ja, det vet jeg ikke. Du vet, jeg er ikke en sånn bjørn som går i hi om vinteren. Nei, du er jo en teddybjørn, du. Ja. Du går vel i senga om vinteren? Ja, det gjør jeg. Ja. Men liker du å høre eventyr? Jeg har veldig lyst til å høre eventyret. Du liker eventyr? Ja. Ja, det har jeg veldig lyst til å høre. Ja, men nå må du sitte helt i ro og lytte til eventyrstunden med Terje Sommerfelt. Velkommen til eventyrstund, og det vi skal lese i dag, det er et eventyr om Kong Trosteskjegg. Og da begynner vi. Det var en gang en konge som hadde en datter som var så vidunderlig vakker, men så stolt og fint på det at ingen frier var god nok for henne. Hun sendte bort den ene etter den andre, og alle gjorde hun narr av. En dag holdt kongen en stor fest og ba alle prinsessenes friere fra fjern og nær. De ble stilt opp i en lang rekke. Først sto kongene, så hertugene, prinsessene, grevene og alle de andre adelsmennene. Prinsessen gikk langs hele rekken for å se om hun fant det hun likte. Men hun hadde noe utsette på alle sammen. En var for lang, og en var for kort, en var for tykk, og en var for tynn. Og slik holdt hun på. Men aller mest gjorde hun narr av en ung konge som sto helt fremst i rekken. Han hadde skjev hake. Lo hun. Haken hans, han ser ut som en trostenebb. Og fra den dagen ble han kalt Kong Trosteskjegg. Da kom hun så at datteren bare gjorde narr av alle frierne, ble han sint og sa at hun skulle gifte seg med den første og beste tiggeren som kom til slottet. Noen dager senere sto en spillmann utenfor vinduet og spilte for å få en liten gave. Da kongen hørte han, sa han: «Du, bør spillmannen komme opp til meg?» Og spillmannen kom i de fillete klærne sine. Han spilte for kongen og prinsessen og ba så om en liten gave. «Jeg liker spillingen din så godt», sa kongen, «at jeg vil gi deg datteren min til kone.» Prinsessen ble forskrekket, men kongen sa: «Jeg har sagt at jeg skal gi deg til den første og beste tiggeren som kommer, og det skal jeg holde.» Det hjalp ikke hva han sa. Presten ble hentet, og prinsessen måtte gifte seg med spillmann. Da de var gift, sa kongen: «Siden du nå er en tyggerkone, passer det seg ikke at du bor her på slottet mer, så du får gå sammen med mannen din.» Og tiggeren tok prinsessen i hånden og førte henne ut av slottet. De gikk et langt stykke, og da de kom til en stor skog, spurte prinsessen: Hvem eier denne vekre skogen?» «Den er ikke Kong Trosteskjegg, min hustru. Hadde du tatt han, hadde du eget han nå.» «Søren au! En stakkars så lykkelig pige, som sa nei til Kong Trosteskjeggs rike.» Siden gikk de over en eng, og hun spurte: «Hvem eier denne vakre grønne engen?» «Den eier Kong Trosteskjegg, min hustru. Hadde du tatt han, hadde du eget han nå.» «Søren au! En stakkars så lykkelig pige, som sa nei til Kong Trosteskjeggs rike.» Så kom de til en stor by, og da spurte hun igjen: «Du, si meg, hvem eier denne store, vakre byen?» «Den eier Kong Trosteskjegg, min hustru. Hadde du tatt han, hadde du eget han nå.» «Søren au! En stakkars så lykkelig pige, som sa nei til Kong Trosteskjeggs rike.» «Du, jeg liker ikke at du hele tiden ønsker at du var som en annen mann», sa spillmann. «Jeg er ikke god nok for deg.» Til slutt kom de til et lite hus. Da sa prinsessen: «For et skrøbelig hus! Her kan det vel ingen bo?» Men mannen svarte: «Der er huset vårt, og her skal vi bo.» Så gikk de inn, og døren var så lav at prinsessen måtte bøye seg for å komme gjennom den. «Men hvor er tjenerne?» undret prinsessen. «Hva slags tjenere?» spurte spillmann. «Det du vil ha gjort, det må du gjøre, det må du ikke gjøre selv. Nå får du ta oss og gjøre opp ild, for jeg er å lage mat, for jeg er trøtt.»
Men prinsessen visste hverken hvordan hun skulle lage ild eller lage mat. Så spillmannen måtte hjelpe henne. Tidlig neste morgen måtte prinsessen opp for å steile huset. Da det var gått noen dager, hadde de ikke mer mat igjen. Da sa mannen: Nå går det ikke lenger at vi bare sitter her og spiser og ikke tjener noe. Du blir nødt til å slette noen kurve som vi kan selge. Så gikk han ut i skogen og skar hvite kvister, som han bar med hjem. Prinsessen forsøkte å flette kurvene, men hun fikk så vondt i fingrene sine av de harde kvistene. Nei, dette her går jo ikke, sa mannen. Du får prøve å spinne i stedet, det klarer du kanskje bedre. Prinsessen satte seg ved rokken og forsøkte å spinne, men den harde tråden skar seg inn i fingrene hennes, så blodet rant. Der kan du se, sa mannen. Du duger ikke til å arbeide. Jeg har virkelig vært uheldig som har fått deg som kone. Jeg skal prøve å få tak i noen lærkrukker som du kan selge på torget. Tenk om det kommer noe fra min fars rige, og så ser jeg stå på torget og selge lærkrukker, tenkte hun. Som de kommer til å gjøre narre med. Men det hjalp ikke. Hun måtte gjøre som mannen hadde sagt, hvis de ikke skulle sulte ihjel. Den første dagen gikk det bra. Det var mange som kjøpte av henne fordi hun var så vakker, og de betalte det hun forlangte. Ja, det var til og med noen som ga henne penger og lot henne beholde krukkene. Men den andre dagen, da hun hadde stilt opp krukkene sine, kom det en soldat ridende rett inn blant krukkene hennes, så de gikk i 1000 biter. Hun begynte å gråte og visste ikke hva hun skulle gjøre. Søren au! Hvor skal det gå med meg? Undret hun. Hva vil mannen min si? Hun sprang hjem til mannen og fortalte hva som hadde skjedd. Hvordan kunne du være så dum og stille deg på et hjørne av torget med masse krukke? Spurte han. Slutt å grine. Jeg forstår nå at du ikke duger til noe ting. Men jeg har faktisk vært på slottet og spurt kongen om han trenger en kjøkkenpike. Og han har lovet at du skal få lov å arbeide der. Du får mat som lønn. Og så ble prinsessen kjøkkenpike. Hun måtte hjelpe kokken å ta det groveste arbeidet. I forkledet sitt hadde hun 2 store lommer, og der satt hun 2 skåler. I dem stappet hun matrester som hun tok med seg hjem. Det måtte de leve av. Så hendte det at den unge kongen kunngjorde at han ville gifte seg. Den fattige kona smøg seg opp til festsalen for å se på all stasen den dagen. Da hun så den ene gjesten, vakrere enn den andre, komme inn i den praktfulle salen, ble hun så bedrøvet fordi hun selv nå var så fattig, at hun angret at hun hadde vært så stolt og fint på det. Tjeneren gikk inn og ut med lekkere, duftende matretter, og av og til slengte de til henne en liten bit som hun gjemte i skålen sin for å ta med seg hjem. Plutselig kom kongen inn. Han var kledd i silke og fløyel, og hadde gullkjede rundt halsen. Da han fikk se den vakre unge piken som sto i døren, tok han henne i hånden og ville danse med henne. Men hun ville ikke. Og hun ble helt forskrekket da han oppdaget at det var kong Trosteskjegg. Som hun hadde gjort seg knarre da han fridde til henne. Det hjalp ikke hva han strittet imot. Han dro henne inn i festsalen. Plutselig gikk forklebåndet hennes i stykker, og skålen med matrester falt rett i gulvet. Da gjestene så hva som skjedde, begynte de å le, og den unge piken ble så lei seg at hun helst ville ha sunket i jorden. Hun løp opp mot døren og ville flykte. Men da hun kom til trappen, ble hun stanset av en mann som førte henne tilbake. Hun kikket på han og så at det var kong Trosteskjegg. Han snakket vennlig til henne og sa: Du, jeg er den spillemannen som bodde sammen med deg i det fattige lille huset. Soldaten som ødela krukkene dine, det var meg òg. Alt har jeg gjort for din skyld. For å bøye det stolte sinnet ditt, og for å straffe deg for at du var så hovmodig og håndte meg. Da gråt hun bittert og sa: jeg har gjort stor urett mot deg. Jeg fortjener ikke å være din kone. Men han svarte: Du, nå tar vi og glemmer alt det vonde, og så feirer vi bryllupet. Så kom prinsessens far med hele hoffet sitt. Og alle ønsket henne til lykke da hun giftet seg med kong Trosteskjegg. Og snipp, snapp, snute, så var det eventyret ute.
Ja, og nå skal vi få en konkurranse. Ja. Barnas musikkkonkurranse. Ja. Og oppgaven her blir da å spille en melodi baklengs. Ja. Og så skal vi prøve å gjette hvilken melodi det er. Og de som da tror de vet hvilken melodi det er, kan ringe inn på telefonnummer som kommer, vil stå på skjermen under. Så da starter vi den melodien nå. Ja, da må dere gjette og ringe inn svaret. Ja. Nummeret kommer på skjermen nå. Ja, og nå starter vi melodien. Hanna i babben i få emmen og fenga mobado. Ha-ha-ha-jo-ha-jo. Ha-ha-ha-jo-jo-jo. Hanna i babben i få emmen og fenga mobado. Hanna på retten så koker skoven ert i potje. Herre gjør av hitla og akke feiene rydmo. Ha-ha-ha-jo-ha-jo. Ha-ha-ha-jo-jo-jo. Herre gjør av hitla og akke feiene rydmo. Herre hør fornøyd må se sive rydmer til jeg reier. Og det var den melodien. Ja, tror du klarer å gjette hvilken sang det var? Ja, jeg tror det er mange der ute som vil kunne gjette det riktige svaret. Ja, det blir spennende å se. Så, det blir spennende. Hei, ja! Velkommen til kjøkkenet mitt! I dag skal vi lage mat! Hva skal vi finne kjøleskapet? Her har vi mye en frysning. Hallo! Her har vi sånne her greier! Du trenger ikke å ha sånne her greier! Og så trenger vi bare å... ta for eksempel en saks. Det er sånn dette må voksne gjøre. Sånn at vi ikke vil klippe av håret og skjeggen. Så klipper du opp igjen. Og så, hva faen er det forsiktig? Dette her må voksne folk gjøre også. Det var jo inne. Og på denne her plastikken her. Den må vi ha av. Og så hiver opp i bussen her, ja. Og så står du og leker på. Hvis du kan lese, så må du få noen voksne til å lese. Her står det en fjern folie fra esken, det har vi gjort. Sett esken inn i mikrodonen, det har vi ikke gjort. Og det kan stå inn i 20 minutter. Så setter vi inn i 20 minutter, sånn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og kan vi lette telle, der. Og lette telle, der. Her får jeg håret maten. Det må du altså ikke få. Bare ta bakom. Og så trykker du på knoppen, så kan du få full effekt. Og det er 9900 og under et eller annet. Så trykker du den, og så fikk du vente, ja. Og da var det? Men vi har ikke tid å vente, så vi skal bare klippe ned. Da kan vi kjøre en tegnefilm i plass. Det kan vi gjøre med noe tid, ja. Tom og Jerry, har vi ikke fant den, kan vi se på? Ja, den tar vi. Ja, ok, hei. Thank you.
nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, null, and nu. Du kan få meg spagetti, men nå har du med ris. Ja, ris, ja. Så tar vi sausen oppi her. Guri Malla! Kjenner Guri Malla, hun snill opp. Hun god av mat. Og så rører vi det rundt. Og så tar du litt salo. For det skal du nemlig ikke ha oppi. Og så har vi, denne kan vi vaske sånn. Oppi her. Og nå blir det så nå blir det så lekkert. Jeg gleder meg, jeg setter meg en rest for det, og vi skal sette den. Ja, Og nå er det for varm. Så han står og spiser, så han gir det til han her inne. Det var det vi hadde i fjernsynssekken for i dag. Takk for nå. Ja, og nå har vi fått i studio vinneren av førsteprisen for Norges mesterskap i stillestående hund. Ja, det stemmer det. Nå har vi jobbet altså i snart 5 år for det her. Ja. Og nå gikk det i boks, altså. Det var veldig koselig. Ja, det var altså så kjekt. Ja, han er veldig flink. Hva heter hun? Du, han heter for Carl Gustav Leopold. Ja, mange navn. Det kan jo bli litt mange navn for en så sliten hund av og til, men det pleier nå. Vi pleier ofte bare å kalle han for Kalle. Ja, når dere er ute og går tur da. Ja, det gjør vi altså. Ja. Det gjør vi. Hei, Kalle. Eller Carl Gustav Leopold, var det det du sa? Ja, det er hans fulle navn da. Ja. Vi pleier jo å ha mange navn, sånne utstillingshunder. Ja, det gjør jo ofte det. Ja, kan du demonstrere hva dere gjør da på utstillingen? Ja, det kan jeg godt gjøre. Ja. Skal vi se. Dette er altså Norgesmesteren 2013, stillestående hund. Skal vi se, Kalle, hvis du kan stå her på bordet. Sånn, ja. Og så flink. Se hvor flink. Han står jo helt stille. Ja, han står helt stille. Det gjør han altså. Kjempebra, Kalle. Ja, imponerende. Vil du komme hjem nå, Kalle? Kom da, Kalle. Kalle, kom nå. Det er ferdig nå, Kalle. Kom nå. Ja, du er ferdig å stå stille nå. Nå kan du. Du ser han står helt stille. Ja, fortsatt. Veldig flink. Flott. Ja, veldig flink. Det var bra. Ja. Du er ferdig. Dette fortjener virkelig en applaus, altså. Det gjør. Du er ferdig. Dette var imponerende. Her har du til og med førsteprisen. Det er det. Som Norgesmesterskapet i stillestående hund var det da. Ja, veldig fint. Jeg må jo si jeg er mektig stolt av henne. Veldig imponerende. Så dette fortjener jeg det plass. Og nå setter vi over til neste innslag. Ja, hjertelig velkommen til trimmen. Nå er det sikkert mange av dere som har lagt på dere noen kilo i jula, og det går det an å gjøre noe med. Men ta enkle grep og begynne å trimme, sånn forsiktig, så går det så bra. Og da kan vi jo begynne med enkle sit-ups, en 4-5 sit-ups, så begynner jeg. Sånn, og sånn, og opp, og ned, opp, ned, opp, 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 opp,
får greie seg. Ja, da ser det ut som vi har fått en innringer på tråden i forbindelse med sangkonkurransen. Og hvem har vi på tråden her? Ja, mitt navn er Cornelius Hoff. Og jeg er professor ved konservatoriet her i Bergen. Musikkonservatoriet. Jeg har vært ansatt her i mange år. Jeg hører klart og tydelig at dette må være O Helga Natt. Ja, nei, der må vi nok dessverre... Dessverre si at det er feil, for det er ikke O Helga Natt. Var det ikke O Helga Natt? Ja, men jeg synes jeg hørte noe et eller annet i teksten der, som kom frem til måtte være O Helga Natt. Ja, det kan nok stemme. Det var... Men så må vi også huske på at låten er spilt baklengs. Var det spilt baklengs? Det hørte ikke jeg da. Jo, den var spilt baklengs. Det var en del av konkurransen. Og så må vi også huske på at konkurransen var beregnet på barn. Ja, men vi har alle vært barn en gang. Også jeg har vært barn en gang. Ja, det er sant. Det er helt sant. Men i alle fall, svaret var nok dessverre feil. Så vi må nok si takk til deg... Ja, for professor Konrad... Ja. Cornelius Hoff! Cornelius Hoff, ja. Ja, det var det, ja. Så da må jeg få premie for at du svarte feil. Mitt navn er Cornelius Hoff! Ja, stemmer. Skal vi se om vi har noen andre innringer på tråden her da? Ja, her har vi en. Og hva heter du? Gauta! Nei, han heter Gauta! Han er Gauta! Gauta, ja. Ja. Har du, hørte du hvilken sang det var? Ja! Og, hva sang tror du det er? Husker jeg, mamma! Det var den der, dyren i Afrika. Dyren i Afrika! Ja, det stemmer, det er riktig det, Gauta. Hallo! Og da vil du få en overraskelse som kommer i posten om ikke så lenge. Oi! Så vi skal sende en presang til deg. Oi! Hva er det for at jeg? Nei, det skal være en overraskelse. Ha det! Ja, nei, det var bra at vi her fikk en vinner av konkurransen. Og da skal vi sette over til neste innslag. I can see a Christmas tree. I know it's Christmas for you and for me. I can hear the children sing. They're singing glory to Jesus the King. Jesus came with his love to this world in the darkest night. Save us from sin and he will lead us, he's the light. In the Christmas night we hear the church bells, they are ringing. In the Christmas night the Christmas star is shining bright. And in the Christmas night we're singing glory to King Jesus. Children's hearts are filled with joy in the Christmas night. We hear the church bells, they are ringing. In the Christmas night the Christmas star is shining bright. And in the Christmas night we're singing glory to King Jesus. Children's hearts are filled with joy in the Christmas night. Hey, I wish all of you
a Merry Christmas and a peaceful time with love and joy. I hope you will think about Jesus and thank him for what he has done for us. Jesus came with his love to this world in the darkest night. He will save us from sin and he will lead us Easter light. In the Christmas night we hear the church bells, they are ringing. In the Christmas night, the Christmas star is shining bright. And in the Christmas night, we're singing glory to King Jesus. Children's hearts are filled with joy in the Christmas night. Det er påsen. Det var en artig liten påsen. Ja, 2,5 år. Og se her du påsen, her har de sjokoladekake, eller hva? Nei, sjokoladepudding er det visst. Jeg vil ha pudding. Nei, men påsen, det her er jo politimannen sin pudding. Jeg bare forstyr dere, han er gått for lenge siden. Ja, hun bare tar sjokoladen. Ja, men det kan han jo bare ha det så godt. Den er kjempegod. Ja, da tar vi og forsyner litt, du. Ja. Sjokoladepudding. Men vi har ikke vaniljesens. Nei, det har vi dessverre ikke. Beklager. Litt stykke. Men sjokoladepudding er jo godt. Sånn som den er jo også. Uten vaniljesens. Ja. Var det godt på seg? Hva er det nå du på seg? Det mangler vaniljesens. Vi har ikke vaniljesens. Nei, vi har ikke vaniljesaus, skjønner du. Du er nødt til å spise den her uten vaniljesaus. Nei, det er ikke vaniljesaus. Uten vaniljesaus. Kanskje bedre. Påsen da, nå har du fått sjokoladepudding. Nå må du spise den. Det svøler på deg. Jeg ser ut som likte den der, ja. Påsen da. Da tror jeg vi kan runde av den episoden. Vil du ha saft? God morgen, Flore. Ja, saft. God morgen, Flore. God morgen, Flore. Takk for deg. Har du brus? God morgen, Flore. Ser dere igjen senere. Ha det.